Er det Ruben sine first pair vlogs? Du må først bruke din produktplassering, for det buksa er produktplassert. Bare så klar over det. Yeah, boy! Junkie Girl & Venner, det er link i beskrivelsen til Ruben. Tracking linken. Hva kjøper du? Jeg tjener penger på det. Oi, her er det. Preben, du skal bli oppgradert nå til kameramann på min, min liten video. Jo, men video. Jeg kan lusje filmer det. Det er nettopp, det er det som gjør det så bra. Ok. Hva er det vi skal gjøre i dag, Ruben, på vloggen din? Jeg skal innrømme en ting. Det er ikke den sofaen er sånn. Det er en liten storytime. Jeg må innrømme noe. Noe som jeg har holdt inni meg ganske lenge. Men i dag kommer det ut. Som kjerte? Nei, men det er tema. Du husker kanskje den episoden er sånn fra Dennis sin vlogg. Veldig fett. Men her er det fint. Hallo, Ruben. Nei, kjærlig. Virkelig. Virkelig. Du overrasker meg sånn. Og Dennis. Hvor kom minnene når du fikk den fisen i brunnen? Storytime-villa? Storytime-villa er en julaften for mange, mange år siden, som du sikkert husker best. For det påvirket deg mest. Det du som fikk traume av det. Jeg bare, det var en vanlig dag for meg. Men hvordan var det for deg? I våre yngre dager. Ja. Da vi var unge, så var det en julaften. Da hadde jeg ikke så vidt hår på tissen, faktisk. For man har hår på tissen, men ikke rundt. Man har ikke hår på tissen, man har det rundt. Og på ballene. Oh my god! Fact check your... Det er jo ikke en bra historie. Nei, men det er en historie. Har du ikke sett alle de andre storyene? Du kan title videoene med storytime, oh my god! Ingen storytime. Så, ok! Nei, men jeg stod opp tidlig på julaften. Hvilket år siden? Nei, jeg husker ikke, men det her er før 25. Nei, 2005. Jeg var under 15 år, men. Du går over deg, sier jeg under. Jeg husker ikke så godt, det er du som har traumer. Ja, det er sant. Jeg har snakket med psykolog om det greia. Så jeg står opp tidlig på julaften. Da hadde vi ganske tynne vegger mellom stua og trappa. Så vi har satt opp, så vi hører det ganske godt. Ferdig målt MDF-panel. Og jeg stod opp tidlig, satt og chillet i stua. Jeg så sikkert på TV eller noe, jeg vet ikke, det er noe spesielt. Ja, for det er på morgenen på julaften, så jeg ser jo... Man chiller den. Det var ganske tidlig. Og så hører jeg noen går i trappa. Og man hører alltid hvem som går i trappa hvis man, jeg håper, kjenner det godt. Og det er Ruben, så jeg ser Ruben går ned, og så ser jeg at døren er en halvveis lukt. Og Ruben, ja, hva gjør Ruben? Og Ruben svarer med å drite så høyt at veggene legit rista, og jeg kødder ikke. Authorities had been telling people near the coast in Japan to flee to higher ground. Vold. Det er, det man, kan, man kaller det for det store skjelvet. Også måtte jeg løpe på do. Det var alt. Det var alt, men det var noe Dennis kom til å huske for resten av sitt liv. Og det er det jeg prøvde å vise, selv om jeg ble veldig overrasket når jeg kom inn her sånn, og Dennis var tidlig på jobb, og jeg feis. Ja. Og det var min historie om barndommen til meg og Dennis. Den videoen her har like høy kvalitet som alle andre storytimes på YouTube, norsk YouTube ever. That's exactly my point. Og vloggene til Dennis. Yeah, boy! Abonner på Dennis er teit! Ja, sier jeg, Trond.